Takk, president. Takk til alle sammen for at dere alle har deltatt i debatten. Det er en viktig debatt. Vi vet, vi som sitter her i salen, vi vet at det er folk i, som sitter på kontorene sine som også følger debatten. Og temaet her er viktig også ute i media, så jeg er ikke redd for at det ikke er så mange som er i salen her, så det er mange som er engasjert i det. For vi er alle sammen avhengig av mattilsyn og at det skal fungere godt. Og det er det vi ønsker, jeg ønsker å bidra med å ta opp denne interpellasjonen nå. Vise at vi tar på alvor både de tilbakemeldingene vi fikk før granskingen var satt i gang, og ikke minst nå når granskingsrapporten er lagt fram, som viser at alt er ikke sånn som det skal være, og det er nå satt i gang en god jobb. Det var veldig bra å høre ministeren fortelle om alle de ulike tiltakene som er satt i gang. Jeg forventer jo at faktisk når du ser den innsatsgruppen som skal ha en virketid på bare ett år, så vil det jo skje en god del endringer i løpet av ganske kort tid. Så har jeg en stor forståelse for de ansatte i Mattilsynet. Det å få søkelyset satt på seg på en sånn måte som det her, det kan være en stor belastning. Men uansett så er de satt til å gjøre en så viktig jobb for samfunnet vårt. Og vi som storting, vi er nødt til å være trygge på at den jobben som gjøres der ute, gjøres etter gode forventninger og krav og løses til beste for oss alle, sånn at vi er sikre på at vi har trygg og god mat. Men her er dyktige ansatte, og jeg stoler 100% på dem at de kommer til å gjøre en kjempegod jobb i fortsettelsen. Vi skal heie på dem, vi skal heie på ministeren, og vi skal heie på direktøren i Mattilsynet for å få det her til å bli bra i fortsettelsen. Så jeg takker alle sammen for debatten.